Ja, samme. Man kan ikke ha det så gøy hjemme. Man kan ikke faen ikke det. Vi må faktisk nyte dem. Ja, man må nyte dem. Bare kjøre på. Jeg må faktisk nyte dem. Ok, vi ser da. Vi ser hva som skjer. Jo mer man kjører på, jo mer gøy har man det. Okay, hva er det du vil da? Dra hjem og så... Men vi har det litt gøy i dag. Jeg tenker at har man, skal man dra hjem da. Og tenk at... Pippa! Jonas! Hva skjedde? Bare bli med ned. Pippa! Jonas, jævlig god. Ikke gjør noe. Not gonna happen. Kom, kom. Jeg fikser det. Jeg får en drink kastet over meg, og jeg blir sånn, hva faen er det som skjer nå? Hvem har gjort det her? Faen. At det var liksom... Hallo, det var jo ikke nødvendig. Det var ikke meg som går ut herfra. Det var ikke Hvem var det? Det var ikke meg. Det var ikke. Hvem gjorde det? Gå ut herfra, Finn. Vi har diskusjoner. Kan du bare være sånn? Men hvem er det som... Det var ikke meg! Hallo? Så jævla sur. Det er ikke greit. Det er stygt å kaste vann på noen. Det er faktisk ikke greit. Hun sier, så på tettene. Og så bare, nei. Forresten, vi kan ha firkant. Jeg skal ikke forstå noe, men hvem er det som er på den doen der, vet dere det? Du får gå, du får banke på å se det. De åpner jo ikke. Jeg aner ikke. Skal jeg ta det? Ja. Hallo, kan jeg komme på do? Hallo? Er det bare du? Er det bare du? Ja, det er bare meg. Åpne, så går jeg inn kjapt alene. Ja, så bare du. Ja. Nei, hallo. Men, hallo, Karoline, hva er det du gjør? Karoline? Karoline, hvorfor gjør du dette med meg? Hva gjør du det? Let's go hide. Hvorfor? Hva? We gotta go. Hæ? Hva er det som skjer nå? Jeg vet ikke. Karoline hadde tydeligvis kastet denne drinken ned. Jeg synes hun er en kjempefin jente, men i dag var hun en liten drittskjæring. Men Karoline, hvorfor er du sånn rar nå? Hvorfor snakker du ikke med meg? Hvorfor svarer du ikke? Fordi jeg snakket med Christian. Nei, jeg ble så snikledd i det hele samtalen, deres. Ja, og hva var det vi snakket om? Jeg bare... Jeg skal aldri snike det igjen. Men altså, du kastet vann på meg. Altså, det er ikke greit, Karoline. Hva faen feiler det deg egentlig når du kaster vann på meg? Jeg gjorde bare litt sånn. Men hva? Jeg sa jo ingenting feil engang. Æsj. Jeg trodde vi var venner, men det er vi jo tydeligvis ikke lenger. Det var bare litt sider. Ja. Det var vann du kastet på meg. Men ingen kaster noe på hverandre. Det er ikke greit, faktisk. Meg, ingen skal kaste noe på hverandre. Men hva var det jeg og Christian sa? Bare fordi jeg ikke ville ha firkant med dere, liksom? Nei, det var meg ikke. Altså, Christian er en veldig, veldig søt, nydelig gutt. Men jeg blir jo ikke interessert i Christian når han er interessert i Karoline, liksom. Det er sånn, for meg blir det liksom, nei. It's not my thing. Æsj. Nei. Hør nå, kan du snakke på det for at jeg løste meg på badet og var klein? Fordi at jeg så og hørte på hva dere snakket om. Og så, gutte, hva jeg ble irritert på? Det var ikke det. For du satt... Men du kastet på meg! Nei, men jeg mente ikke å kaste på deg. Men da må du si unnskyld, Karoline. Jeg mente ikke å kaste på deg. Unnskyld, Karoline. Jeg mente ikke å kaste på deg. Jeg gjorde ikke det. Men det er veldig stygt gjort. Ja, det er jo stygt gjort. Jeg skammer meg nå. Jeg skammer meg nå. Det er stygt gjort. Du burde gå i skammekroken, liksom. Men hvorfor kastet du? Fortell hvorfor du kastet, da. Det var jo en liten sånn sjalu Karoline som kom ut. Stemte seg for å kaste litt sider og traff Karoline. Og så tenkte jeg bare, faen! Og så sprang jeg inn på badet og gjemte meg og låste døra. Så kom hun inn og brøt seg inn på badet. Hva har jeg gjort? Fordi jeg bare er så irriterende. Hvordan du og Jonas, vi skal snakke om firkant og firkant. Det er sånn her, du går inn og sier sånn, å, du er så betatt av meg. Jeg er dritglad, nei. Hvorfor synes du det er gøy da, å ha en firkant? Nei, da skjønte jeg, men jeg spurte om du synes det var greit, sa du ja. Nei, jeg er ikke sur, jeg bare fornærmer meg. Det er så fett, jeg leker. Jeg fornærmer meg, og jeg fløy, for det var helt seriøst. Jeg ber om bunnen av et hjertet unnskyldning for at jeg traff deg. Det var ikke meningen. Jeg skulle treffe Christian, selv om det er galt å treffe Christian også. Så synes jeg bare, det var så irriterende. Unnskyld. Så bare, det er gøy. Å, her ble så kleine. Og så... Men så fikk jeg vride til at Christian måtte be meg om unnskyldning.
Så jeg er egentlig fornøyd. Unnskyld. Det var ikke meningen. Unnskyld. Unnskyld. Vil du se mer av Ex on the Beach og Afterski? Vil du ha mer drama? Klikk her for å sjekke oss ut på Discovery Plus. Sjekk oss ut på YouTube. Abonner her. Abonner her. Ex on the Beach. Ex on the Beach. Afterski!